Ja, heldigvis kom alle lagene seg godt gjennom semifinalen. Det er denne løypa som skal gås for jentene, 1,4 kilometer og det er 6 etapper. Ja, samme løypa som i går da, 1416 meter for å være nøyaktig. Det betyr at man ikke bruker lagsprintløypa fra VM her for 2 år siden. Da gikk man jo opp på åsen på oversiden her og ved VM-flammen. Betydelig flatere trasé dette, spesielt for kvinnene som ikke har med den bakken i den første delen som herrene har med herfra opp. Ja, guttas løpe er 1635 meter lang, og man får en tøff stigning til mot toppen. Der er det også en stakefri zone. Men det er samme inngangen, stor fart inn på oppløpet, venstre svinget der Emil Iversen falt under VM for 2 år siden, og flatt i cirka de siste 100 meterne. Vi skal ha kvinnenes lagsprintfinale først. Vi har Norge 1 med Tiril Ludnes Weng og Maiken Caspersen Falla. Vi har Norge 2 med Anna Svendsen og Mari Eide. Norge 1 vant sitt semifinale hit, mens Norge 2 ble nummer 4 og var avhengig av tiden for å ta seg til denne finalen. Verdt å merke seg er jo at USA røyk ut i semifinalen her med begge sine lag, også Slovenia. Sa takk for seg i semifinalen. Vi forventer kanskje et oppgjør mellom i første rekke Norge og Sverige på damesiden. Ja, svenskene har 2 gode lag. Sverige 2 vant den ene semifinalen, og Sverige 1 helt jevnt med Norge i den andre semifinalen. Evelina Zetlin og Hanna Falk som går for andre laget til svenskene. Men de vant altså sitt semifinale hit. Zetlin har prøvd seg som startetappeløper for Sverige før. Gikk ikke så bra på Beitostølen riktig nok. Og så Tiril Ludnes Weng ble nummer 6 i går i sprinten, er i god form, men fikk et fall tidlig i semifinalen. Det gjorde at hun måtte ta litt mer enn hun kanskje ønsket på de første etappene. Det går jo sammen da med gårdslagens vinner Maiken Caspersen Falla, og så stiller Sverige da med Ida Ingmarsdottir på første. Hun ble vraket til VM-sprinten i går og er nok ekstra revansjesugen her på dagens løp. Den plassen gikk til Hanna Falk, som går for andre lag. Johanna Mattintalo og Anne Kyllönen gjorde en fin innsats for Finland 2 i semifinalen. Ja, ble bare slått av Sveriges andre lag der, og nummer 2 altså, og gikk videre som de 2 beste i hvert hit gjør automatisk. Så Schweiz med Van der Graaf her, og Nadine Fendrich. Fendrich som var formidabel i prologen i går. Han har nok vært enda bedre i fristil, men ser vi Kerttu Niskanen som går sammen med juniorjenta Anita Korva, som tok medalje her under junior-VM, som gikk nettopp i disse løpene i Lahti. Kerttu Niskanen stod i sprinten i går, akkurat som sin bror Ivo Niskanen. Begge har kommet hit for å gå lagsprint. Der er de gode. Ja, det kan bli en ny fight på herresiden der mellom Emil Iversen, Johannes Østfold Klæbo mot Niskanen og Hakkola. Men først damene. Spennende å se. Vi får et race fra første etappe, altså 3 etapper per løper, tilsammen 6 etapper gjennom sprintløpet her i Lahti. Det er identisk øvelse med den de møter i C-felt. Det er sprintstafett i klassisk, som er VM-øvelse i år. Og folk som fulgte sendingen i år kjenner nok igjen løypa og utgangen her. Forskjellen fra i går er at i dag er det altså klassisk stil. Og det er litt annet føre, det er mildere i dag, 2-3 plussgrader. Det er vel nesten det vi kan kalle et realt rødt klisterføre her i dag. Fin start for Norge med Tiril Ludnes Weng. Anna Svendsen også fint i gang for andre laget. Anna Svendsen virket veldig sprek i semifinalen. Dette må være en øvelse som passer Anna Svendsen meget bra. Ja, god i klassisk, god i sprint, og formen har vært upåklagelig det siste. Vi så det også under NM i Meråker. Den er god til å gå 5 kilometer, som vi så i NM-stafetten der, og den type løper gjør det ofte bra i disse stafettene. Ja, litt trangt var det rundt svingen der, men det taklet Svendsen bra. Ja, Russland stiller jo med 2 lag her også, men de stiller jo ikke med bestemannskapet sitt. Da. Hverken Julia Belorukova eller Natalia Neprajeva er i Finland. De ligger og forbereder seg i høyden. Der har vi fort 2 av verdens 5 beste klassiske sprintere som skal gå for Russland på denne øvelsen i VM. Det blir noe helt annet. Men de er jo med også her fremme, Russland. Det er Alashina, som går her for Russland 2 langt fremme i feltet. Så er også Jelena Sobolev ute for det russiske
første laget. Må jo si at Tiril Udnesveng har gjort mange bra løp denne sesongen her, og finaleplassen i går var absolutt positiv. Hun nærmer seg en medaljekandidat i VM på sprint nå. Side om side med Evelina Zetlin og Russland 2, så kommer Anna Svensson fint til venstre i bildene glidende opp, og det også en krapp sving til venstre for Anna Svensson oppe på bakketoppen. Vi ser at det ganske lett å få feste på dagens fører. Rødt klisterfører noe av det absolutt letteste å smøre for og letteste å få feste på. Det ikke mange glipptak å spore her. Vi har fått en muntlig advarsel, Ida Ingemarsdotter. Helt inne ved innerst er da Anna Svensson, og det er like greit. Følger litt med på glien nå i det de kjører ned på stadion. De kommer til å følge hverandre nøye på akkurat det her. Og så blir det tett inn i vekslingene, så kan det være greit å ligge langt fremme inn i vekslingsfeltet. Svensson først skal jo da normalt bli hentet inn ute på sletta og gjør det, men virker som det glir greit for de norske her. Svensson skal gi til Mari Eide, som var så bra i går at hun ble nummer fem. Og Maiken Kaspersen Falla, gårsdagens vinner, går for Norge 1. Og så ser vi at det mye staver og ski og folk inne på veksling, i vekslingsfeltet her. Det falt langt bak der, men hadde fått gitt det klappet til Hanna Falk først, Evelina Zetlin, så da går det bra. Ja, både Norge og Norges, ja, begge lagene til Norge da, og Sveriges lag er fremme der, det russiske lag er fremme, så det jo ikke noen avstander å snakke om her. Zetlin falt etter vekslingen, dette gikk bra, og Mari Eide fram i spiss og drar. Ja, vist veldig sterk form. La jo opp til det å begynne å vise toppform under NM i Meråker, og var jo på stigende der, men så falt hun og fikk ødelagt sammenlagt resultatet på det. Men i går lyktes det for Mari Eide, og femteplassen, det førte henne trolig til VM-sprint. Stor opptur for Mari Eide. Marken Kaspersen Falla virket veldig solid i semifinalen. Måtte jage litt på sin første etappe der, men var sterk hele veien. Og det litt det lille usikkerhetsmomentet med Marken Kaspersen Falla er jo denne betennelsen hun har i foten. Han måtte gå altså på smertestillende i går og gjør trolig det også i dag. Og det lager jo bitte litt usikkerhet inn mot VM selvfølgelig. Ja, tre dager uten at hun fikk gå på ski i uka som var, og det kan hun ikke ha hver uke fram til VM. Da vil formen sannsynligvis tape seg litt. Ja, noen sykdomsutfordringer og skade må man jo regne med. Skal jo også si at siste nytt fra svenskeleiren og Stina Nilsson er at rehabiliteringen går bra etter strekken hun fikk i OTP Estland. Hun er på ski igjen og går i hvert fall rolig turer i skøyting nå. Det er egentlig mye som tyder på at Stina Nilsson rekker VM-sprinten i Seefeld. Ja, 10 dager, så skal hun gå for fullt fra første meter. Det vet hun kanskje ikke om hun tåler før hun har prøvd i VM. Rett og slett. Mari Eide går nydelig på ski opp her med spikefeste, så får hun dratt ut ordentlig. Marken Kaspersen Falla holder seg bak. Da er det viktig at hun ikke stresser med å komme seg fram, men bare prøver å gå så avslappet som mulig, og ikke gjør som hun gjorde i NM-finalen. Natalia Matveva er jo også en løper som skal takle dagens forhold bra. Litt avhengig av godt feste er hun vanligvis. Ja, men nummer 15 her da. Først av de russiske lagene. Matveva som bare ble slått ut i kvarten i går. Klarte ikke å komme videre. Ikke alt for stor fart gjennom svingen der. Selv om Maiken slår seg til ro litt bak i feltet. Det er en viss sånn transportetapp-feeling vi får her i starten av finalen. Og den eneste risikoen med det akkurat nå er inne i vekslingsfeltet. Og så er det Fall, Hanna Falk som går ned for Sverige, og da kommer Maiken fint unna der. Ja, da er Sverige litt grann i trøbbel her, tross alt. For du mister mye på det fallet. Den første laget til Sverige og Dahlqvist kom seg unna der. Sara Svensson står fremme og skal få klappe av Mari Eide, som har gått en fin etappe. Men det er Russland som er først inne med Matveva. Maiken Kaspersen Falla på femteplass. Også Finland er greit med der, med Anita Korva, juniorjenta, som var nummer 22 her i går. Skal vi se på vekslingen her. Begge de norske lagene får gjort det unna. Hva ble avstanden til Sverige? 11,96 til Hanna Falk. Mm. Det er dyrbare sekunder, og det betyr at hun må jage ganske mye her nå. Evelina Zetlin,
som er den som går sammen med Hanna Falk. Ingen drømmesituasjon det. Kan jo bare håpe at de fortsetter å gå litt rolig der fremme. Uansett så vil Zetlin bruke mye krefter på det her, og det kan være avgjørende dette for Sveriges andre lag hvis Svarten blir skrudd opp på siste etappen dette UL her i Lahtisvingen. De kommer jo ikke inn fra venstre som man gjorde i gamle dager, men Lahtisvingen har krevd nye fall. Han så ut som var borte i bakskiene på løperen foran og fikk rotasjon, og da var det gjort. Men jeg er i hvert fall glad etter å ha fått sprintplass til VM i går. Det var en veldig fight mot Ida Ingmarsdotter om å få den siste plassen. Norge 1 og 2 framme. Norge 2 da med Anna Svensson foran Udnes Weng. Tyskland på vei opp er i slag om dagen, tyskerne. Ja, har Sandra Ringvalt nå på første etappe og går sammen med Laura Gimler. Ringvalt var faktisk helt oppe på fjerdeplass her i går. Og så er det sånn at Laura Gimler, som hun går sammen med, ikke har fått klarsignal til VM enda. Tyskland har med et ganske sånn rigid uttakssystem, og man må enten være en gang topp 8 eller to ganger topp 15 i verdenscupen for å få klarsignal. Nå er det uansett hvor mange av de beste som stiller. Ja, det er litt sånn. Når man finner et verdenscuprenn hvor mange står over, så er det helt ypperlig. Og Anna Svensson drar til her og er fortsatt så vidt foran tidlig i Ludnes Weng. Zetlin har nok tatt litt innpå her, men dette koster. Og neste gang disse løperne skal ut og gå, så kommer de til å gå for full maskin. Det er kritisk nå for Sveriges andre lag. Ja, Sveriges første lag slapp jo unna det her da. Så Ingemarsdotter Dahlqvist har fått en grei transport hittil, men verre for Zetlin og Falk. Dahlqvist kan være den beste avslutteren av samtlige inne på dette oppløpet. Så ser vi Anna Svensson. Først er akkurat som hun var på første etappen under NM-stafetten i Meråker, da Tromsø skiklubb ledet stafetten en god stund. Ser usedvanlig bra ut i dag. Anna Svensson gjorde det bra i går og kom til semifinalen i en skøytesprint og ble nummer 12. Zetlin gjør selvfølgelig en god etappe her og tar en del innpå, men hun har ikke fått det gratis på noen som helst måte. Udnes Weng med Russland tett oppå seg. Her er Falk da, som var uheldig. Vi gjør klar for tredje veksling og starten på fjerde etappe av seks. Anna Svensson er vant til å lede inn til veksling nå. Det har blitt en vane for jenta fra nord. Ja, hun ser som leder uten å gå og få fullt spent på hva hun kan få til neste gang hun skal ut og gå. De to norske fint gjennom vekslingen her. Ser at en del løpere er veldig opps på å få stavene opp høyt i været etter at de har vekslet. Ida Ingmarsdotter er dyktig til det. Tyskerne er fint med. Gimler som nå er ute og går. Så det finske laget er bra med. Det er Finland 2 som ligger lengst fremme der. Kyllönen da, som går nå. Bak de norske lagene nå, Kyllönen, men også det finske første laget er fint med. Og Finland har jo gjort det bra på denne øvelsen. Jobbes med skia da mellom etappene her. De får børsta vekk litt og bruker diverse redskap for å gjøre såla så rask som mulig. Uten at det går utover klisteret som ligger midt på skia. Mariette og Maiken Kaspersen faller kontrollert. Og selv fall er Sverige. Det går utover igjen. Og denne gangen er det første laget som går ned med Maja Dahlqvist. Det har ikke vært helt Sveriges dag så langt. Hanna Falk har gått ned for telling. Det samme med Maja Dahlqvist som ble med tre her i går. Men det går ikke veldig fort akkurat nå, så det er ikke full krise for Dahlqvist. Neida, det er jo bakerst i denne gruppa, de to svenske lagene, men litt uryddig start har de fått. Det er mye bedre det de norske gjør sånn sett foran der. De virker å ha god kontroll. Både Mari Eide og Maiken Kaspersen faller her. De seiler litt ifra. Mest kritisk for Sveriges andre lag, Zetlin, når hun skal ut på neste etappe og gå mot en sprek Anna Svensson. Det blir ikke lett. Ja, vi ser det er nesten noen meter ned til russerne og finnen opp i starten her. Det dras til nå, altså. Vi ser. Kan Mari Eide henge med hele veien opp her sammen med Maiken Kaspersen falla? Er i kjempeform nå, Mari Eide. Dobbeltak med fraspark langt opp i bakken her for Maiken Kaspersen faller. En teknikk som har blitt mindre og mindre brukt de siste årene, men gi fart, det viser Maiken her. Dahlqvist vil opp og fram, går ut bak der, men det svarer ikke noe voldsomt. Og det er to norske lag som setter han
tonen her. Det kan virke som det planlagt å dra til da, på den nest siste etappen for Marke Kaspersen Falla og Mari Eide, og de lykkes jo delvis med det her. Ja, de får en solid luke. De blir en mulighet nå for Rudne Sveng og for Svensen å gå fra start på deres siste etappe. Ja, det var interessant. Og Mari Eide er altså sterk nok til å gå ifra alle andre enn Marke Kaspersen Falla her. Og hva blir avstanden ned til spesielt Sveriges første lag? Det er veldig interessant nå ved veksling. Og så tar Mari Eide litt innpå mot slutten her av utforkjøringen. Kommer helt opp nesten på bakskinnet til Marken og to norske lag i tett. Dahlqvist har kommet seg litt fram, men det blir noen sekunder. Dahlqvist er 4,1 bak for Sverige 1 når Norge veksler for nest siste gang. Det betyr at det er siste gangen disse her går nå da. Tiril Lundnes Sveng og Anna Svensen. Tiril Lundnes Sveng som kjenner løypen her veldig godt etter å ha gått både U23-VM og denne helgen her. Og Ida Ingmarsdottir går nå, Evelina Zetlin går nå, Sandra Ringvald går, Johanna Matintalo. Vi får se om Ingmarsdottir nå kan få Sverige opp i ryggen igjen. Det kan Maja Dahlqvist trenge. Ja, selvfølgelig en liten nedtur for Dahlqvist som har hatt en supersesong og fallet her. Så litt unødvendig ut i det fallet. Ja, blir litt trangt der og havner bakpå. Så er de inne i den samme svingen igjen. Vi ser da, de må jo egentlig bare presse på alt de kan nå. Når de har fått noen meter ned til de andre, så er det bare å gi alt for at de andre ikke klarer å tette det. Perfekt for Anna Svensen dette, for å ligge bak Udne Sveng første del av den tappen, og så skal vi nok dra til opp den siste baken. Men nå er Sverige på vei opp sammen med Russland. To norske lag i tet, men Russland og Sverige og Finland har kommet opp, sågar to svenske lag er nesten fremme her nå. Det er Soboløyva som går for Russland igjen, som er lengst fremme av de russiske lagene. Det er Matveva som anker etappen der, hun kan være farlig inne på et oppløp. Det er fortsatt sånn at russerne og svenskene de sliter med å holde helt kontakt med de to norske lagene. Nå kan ting skje. Nå går disse løperne inn i denne lengste motbakken for siste gang. Nå skal de gi alt de har. Hvem har mest krefter igjen? Ja, det er siste gangen i går, så det er i hvert fall bare å gi absolutt alt nå. Det er ikke mange meter inn før de er på toppen. Ida Ingvarsdottir har jobbet hardt for Sverige. Zetlin går imponerende med tanke på det som skjedde for etappen, men ingen følger Anna Svensen opp her. Ja, hun er i sånn glimrende klassisk form for tid, og går jo nydelig i diagonal, går fra resten av verdenseliten her, Anna Svensen. Og kommer til å ta ledelsen oppe på toppen. Da ønsker vi velkommen også til NRK 1-serie. Vi er på nest siste etapp i denne sprintstafetten. Finalen for kvinner er lagt i, og Sverige hekter nok en gang. Ingemarsdottir taper sekunder. Det er Norge 2 og Anna Svensson som leder. Ja, og Norges første lag med tidligere Rudne Sveng måtte slippe den bakken der. Det høyeste punktet i løpet, den siste før de skal ned på stadion og inn til veksling. Sverige har to fall underveis. Både Maja Dahlqvist og Hanna Falk har gått ned fortelling. Her står Mari Eide og skal gå først ut på siste etappe. Bak kommer Sverige 1 med Maja Dahlqvist og Norge 1 med Maiken Kaspersen Falla. De er de farligste utfordrerne på den siste etappen. Og Anna Svensson er i kjempeform i klassisk og kan nå gjøre dette til en seier for det norske andre laget her. Har aldri sett henne i bedre slag i verdenscupen enn det. Hun viser her Anna Svensson, sørger for at de har 3 sekunder ned. Det kan være godt, og Mari Eide tar sjansen og kliner til. Maiken Kaspersen faller bak de to svenske jentene her. Og de to svenske jentene er Maja Dahlqvist altså, som ble nummer 3 her i går, og Hanna Falk som ble nummer 7. Hanna Falk har falt tidligere i denne stafetten. Får vi se om hun orker her. Maiken tidlig ut på høyre siden, har fritt spor opp her. Det er plussgrader og realt rødt klisterføre i lagt i dag. Føler seg nok jaget nå, Mari Eide. Det er bare en ting å gjøre. Prøve å ta vare på dette forspranget så godt det går. Ja, det var på egentlig den fjerde etappen. Rykket kom da med Maiken Kaspersen Falla. Hun er sterk, Maiken er gårsdagens vinner. Ja, så er det hun som tar med seg forfølgerne opp i retning av Mari Eide. Kan alltid diskutere om hun burde overlatt den jobben til Sverige. Ja. Jeg tror hun går for seier for det norske første laget, og det er klart Maiken er i stand til å gjøre det. Hun tar gradvis innpå. Han nærmer seg her, Maiken Kaspersen Falla. Men så er det så...
starter da i Maja Dahlqvist. Maria Eide er jo aller best i sprint, men når det gjelder klassisk så har hun gått fine løp også på distanse. Hun får prøve å bruke det her, men nå får hun snart besøk. Ja, Maja Dahlqvist, Sverige stiller uten Stina Nilsson altså, men Maja Dahlqvist er minst like raskt på et oppløp som Stina Nilsson. Ja, det blir hardt å holde Sverige unna her. Dahlqvist nummer tre i går. Maiken Kaspersen faller vant i går. Dette er tøft for Mari Eide. Ja, sklir forbi der. Mari Eide brukte også mye krefter på sin nest siste etappe da han fulgte Maiken, og kan være litt småstiv av det nå. Og så setter hun inn et støt her, Maiken Kaspersen faller, og skal teste. Mari Eide orker ikke å være med. Klarer Dahlqvist å være med på dette her? De drar ifra Norge 1 og Sveriges lag her nå. Dahlqvist, kanskje en av de raskeste i verden inne på selve oppløpet. Det ville vært en fordel å få en luke nå i løpet av denne bakken. Ja, det er nok sånn at det er 60-40 til Dahlqvist inn i en spurt på dette oppløpet her. Heldigvis er det tungt føre, ikke alt for god glid i dag. Det er pluss for Maiken. Glipper et par ganger i bakken her. Får ikke optimal flyt i slutten av bakken her, Maiken. Og Dahlqvist er med på bakskinnet. Russland på tredje, Finland på fjerde. Og så er nesten andre russiske laget nede. Ja, det er kluss der oppe i svingen. Det blir tett. Ja, da skal vi få en ny test da på hvor god er spurten til Maiken Kaspersen Falla i det nærmer seg VM i Seefeld. Ja, dette er en kjempetest før VM. Og ikke slipp fra Maja på innsida da! Og så sklir hun fram. Nei og nei. Før svingen. Nå har Maiken Kaspersen Falla dårligere fart og en jobb å gjøre og stresse veldig svingen der. Får det ikke til å flyte nå. Ja, dette kan ikke gå. Det er ingen som slår Maja Dahlqvist inne på en sånn stakeoppløp som det her. I hvert fall ikke med 15 meter, for det er det hun må ta igjen nå, Maiken Kaspersen Falla. Og Sverige er fullstendig overlegne. Ja. Selv med et lite fall underveis så vinner de med en evighet i denne sprintstafetten. Det er knockout. Norge 2, så blir Sverige 3. Det så lyst ut. Vi hadde to norske lag i teten i det. To etapper gjenstå. Maiken gjorde en god penting på siste, men avslutningen er ikke god. Og ble en veldig tung siste etappe for Mari Eide. Hun prøvde. Det skal hun ha for. Jeg tror hun brukte litt for mye krefter på sin nest siste etappe. Mari Eide var tydelig preget av det på siste runden. Men Maiken Kaspersen Falla kom seg litt ned på jorda. Taktisk perfekt løp i går. I dag var det mye kluss igjen. Hun slapp fram Sveriges Dahlqvist på innsida inn mot siste sving. Og det kan man ikke gjøre i et VM i hvert fall. På NRK 2 skal vi nå ha kvinnehopp. Vi avslutter på NRK 2, men fortsetter på NRK 1, hvor herrene straks skal gå finalen. Nei, det var et heftig oppgjør, men Dahlqvist viser kvaliteter der. Nei, hun er veldig rask på et oppløp. På svenskene sier jo det at Dahlqvist er i hvert fall minst like rask som Stina Nilsson på et oppløp. Og det så vi her. Skulle ikke Stina Nilsson bli skadefri til VM, så har de Maja Dahlqvist å spille på. Hvem går sprintstafett sammen med Maiken Kaspersen Falla for Norge i VM? Jeg vil kanskje tenke først på Ingvild Flugstad Østberg, Tour de Ski-vinneren. Også en type som Astrid Unholt Jakobsen med den formutviklingen har, kan være interessant. Utfordringen er jo at det er dagen etter skiathlon i VM, og bare et par dager før 10 kilometer klassisk. Hva med det Sara Svensen viser i dag? Ja, Anna Svensen. Anna Svensen, ja. Søsteren har lagt opp. Nei, hun melder seg på. Hun gjør det. Hun har vært veldig solid i klassisk. Og det er egentlig en øvelse som passer perfekt. Klassisk lagsprint. Anna Svensen har definitivt meldt seg på i den diskusjonen. Men vi må inn i VM-troppen først, da. Ja, det er plass til å ta inn to jenter til. Får vi se om det blir Mari Eide og Anna Svensen, eller om det blir Anna Apelqvist Stenseth eller en annen som får den siste plassen. Men det er sterkt å... Ja, det er stiv. Man blir stiv etter sånne etapper her. Men Sverige, altså Ida Ingmarsdotter, det var jo litt UL. Dahlqvist hadde jo et UL før i lagsprinten her, men de holdt hodet kaldt, hentet det inn igjen, og Dahlqvist var faktisk helt overlegen på oppløpet her. Den spurten der, den var faktisk imponerende. Det viser jo her at selv om Nilsson skulle få slå opp skaden sin eller et eller annet skje i første del av VM, så har de et mulig vinnerlag. Ja, det kan fort være det laget der. Ingmarsdotter, Dahlqvist og Stina Nilsson er jo de tre utgangspunkter som slåss om å gå lagsprinten for Sverige i VM, men Charlotte Kalla skal ikke gjøre det denne gangen. Selv om Kalla Ingemarsdotter tok VM-gullet på denne øvelsen i Kollen for 8 år siden. Nå er Dahlqvist så god at hun får gå ankeretappen selv om Nilsson stiller til start. Det er også et spørsmål.
Ja, Sverige og sprint denne sesongen på damesiden har vært en stor, lang seiersmarsj. Og den fortsetter selv uten Stina Nilsson og med to innlagte fall. Det er jo mulig å sette opp sitt eget VM-managerlag nå i langrenn. Det er allerede ute, så ble dere inspirert av det dere fikk se her, så kan dere jo begynne å plukke noen av disse jentene her, for eksempel på ja. Deres lag. Det er en viss pengesum man har da, og så får man se an prisen på løperne og legge opp en taktikk. 15 bytter eller er det løpet av VM, så det er mange veier til en god pengesum. Og to svenske lag på pallen igjen. Sverige 1, Norge 1, Sverige 2. Men tenker vi inn mot dette VM, så er det klart USA stilte uten sitt beste lag her. I VM vil jo Sadie Bjørnsen og Jessica Diggins gå i utgangspunktet. Et sterkt lag. Russland har også et meget bra lag da, med Julia Belorukova, Natalia Nepreajeva. Konkurransen blir tøffere i VM. Har alle fått besøk? Mari Eide. Du gikk ut i tet her, Marie-Eide, og nå klarer du knapt å stå. Hvordan ser dette her? Det var jævlig kjipt. Jeg gikk skikkelig på smellen i siste bakke, og jeg tror aldri jeg har hatt så stive bein noen gang. Det var liksom ikke i nærheten av å klare å holde følge når Maiken kom der, og det var jævlig synd, fordi Anna ga meg tidenes mulighet, og hun var i stor form i dag, og jeg trodde jeg hadde kontroll på syra, men det hadde jeg ikke. Ja, for når du gikk ut der, så var det for å holde deg bak hele veien, og det trodde du på også? Ja, jeg trodde på det, og jeg ga på alt jeg hadde fra start der, men jeg tror jeg gikk med litt høye skuldre og stressa, og fikk litt sånn syra, og så kom Maiken i stor fart forbi der, så da ble jeg helt syka ut, og så fikk jeg et par glipptak, og så... Ja, nå er beina mine helt tomme. Men likevel, er ikke det en veldig god helg for deg med en finale i går og alt dette? Du virker jo til å være i kalasform, egentlig. Ja, nei, gårsdagen var utrolig stor, og det var veldig godt for meg. Jeg tror formen er på riktig vei, og så får jeg trene litt mer klassisk til neste år, tror jeg, eller ja. Maiken, du skal få komme inn her. Hun klarer det, vet du. Hun er jævlig god. Du syker jo ut i bakken der. Men du må fortelle oss vurderingene dine inn mot oppløpet her. Åja, nei, jeg bare går. Jeg merker det på toppen av bakken at jeg bruker all kreften min på å tette den luka. Og da er det liksom at det får bare briste eller bære. Og det er ganske tett, og jeg ser vel heller sånn at det er bedre å kjempe og vite at jeg får en pallplass enn å skulle legge meg bak og risikere å liksom havne utenfor pallen. Da. Så enkelt er det liksom. Men visste du at hun kunne slippe til på innsida der? Ja, jeg var fullstendig klar over det. Og sånn er det her. I går var det jeg som kom bak, og nå var det hun som kom bak. Så skulle gjerne hatt litt mer krefter på toppen av siste bakken der, fordi da tror jeg at jeg kunne fått en luke. Men ja, jeg synes vi klarte oss ganske bra, og jeg er ganske fornøyd. Du, vi har hørt om en betennelse under foten din. Hvordan preger den deg, både i trening og konkurranse? Jo, det er ikke... Altså, det går jo bra, men det er jo ikke optimalt. Jeg hadde 4 dager etter NM hvor jeg ikke gikk på ski. Det er jo mye når du har skiløper, da, og ikke få trent ordentlig. Så merker jeg det jo, bare jeg står her, at det er vondt i foten, og spesielt i en typ... sånn sving som sånn her, hvor jeg må trykke fra med høyre, da, så merker jeg at det er ikke makskraft, da. Så vi får se hva vi gjør med det, men det går litt opp og ned, og akkurat der det hadde gått litt ned, men jeg tror det kan snu fort, og det er litt sånn der. Men når du sier du merker det, og når du står her, så blir jeg litt sånn bekymret med tanke på VM. Hvordan løser du det? Nei, altså, det er jo så enkelt at det blir som det blir, da. Jeg får prøve å gjøre det beste ut av det. Det hjelper å teipe det opp litt. Smertestillende kan hjelpe. Og jeg får bare se om jeg finner en løsning på det, mens nå behandlinger. Ja. Så vi får se, men jeg er ikke sånn veldig stresset. Jeg har gått veldig mye på ski, da. Så om jeg må stå over et par dager, så tror jeg det går greit. Men er det sånn når veka kommer nå, så må du ta en timeout og ikke kan trene noe særlig nå? Jeg tror kanskje jeg tar et par dager uten ski, ja. I hvert fall uten skøyting, fordi det er det som er verst, og så, ja, jeg prøver ikke å gjøre så mye dramatikk ut av det, for bare, det blir litt sånn som det blir, og så
så lenge jeg kan gå på ski i helgene, så får det være bra. Og du gjør det veldig bra i helgen, og vi ønsker deg lykke til med forberedelsene inn mot VM. Takk. Det hørtes ikke helt optimalt ut det der, når man skal være i sin aller beste form om 10-11 dager. Nei, så er det selvfølgelig sånn at de siste dagene og sånn inn mot en mesterskap, så er det, kreves det ikke så store treningsmengder. Man slipper gjerne opp på treninga, trener mindre, litt kortere økter, en del lette og noen med litt sånn småleking med farten, så det er kanskje ikke noe krise sånn sett, og Maiken viste i hvert fall i går at hun er i god form, fysisk form. Det gjorde hun også egentlig på lagsprinten i dag. Sterk opphenting på siste etappe. Det er litt det taktiske på slutten som har vært litt kluss noen ganger i vinter, og jeg synes fortsatt at Maiken burde holdt innersporet inn i siste sving der. Da hadde Dahlqvist i hvert fall måtte gå en lengre vei forbi. Jeg tror nok Dahlqvist hadde vunnet til slutt uansett, men man skal i hvert fall gjøre det så vanskelig som mulig for konkurrentene. Stor stemning på tribunen her, og det er jo en grunn til det. Ivo Niskan, kåret til årets idrettsutøver i Finland. Han har kommet hit til Lahti for å gå sprintstafett og er straks klar for finale. Det var stor jubel her i Lahti i går kveld da Herola og Hirvonen vant lagsprint i kombinert, og de håper på en ny triumf her. Ja, det er Niskan her som skal gå første etappe, og Risto Matti Hakola, som er blant de beste klassesprinterne i verden, som skal gå ankeretappen. Det er kanskje verdens beste klassiske distanseløper i vinter, dette her. Ivo Niskanen, som skal gå i dag, og skal etter planen da reise til Seiseralm og høydetrening nå, der Therese Johaug for eksempel ligger. Og skal muligens også gå i Konje, der det er verdenscup neste helg, 15 klassisk, men der er ikke beslutningen tatt 100%. Mange husker nok at han gikk siste etappe for Finland også under VM her for 2 år siden. Der møtte han Emil Iversen, bokstavlig talt, og den gikk ned i siste sving her. Nå går han samme etappe som Emil Iversen igjen. Iversen går første for Norges første lag. Klæbo går den siste, og så har vi også et andre lag med Sindre Bjørnstad Skar og Eirik Brandstad. Og la oss gjøre det helt klart. Både Norge og Finland stiller med det man trolig stiller med i VM i Seefeld. Hvis det ikke skjer noe spesielt med skader eller sykdom eller noe formsvikt, så vil jo Emil Iversen og Johannes Høsflot Klæbo gå for Norge. Og Ivo Niskan og Risto Matti Hakola for Finland. En annen nasjon som tester VM-opplegget er nok Italia med De Fabiani. Og i hvert fall Pellegrino, det er en megesterk oppstilling Italia har her. Ja, de har en Dietmar Nøkler å kunne spille på, da, så det har i hvert fall tre. Blant de tre så har de i hvert fall laget. Det mangler da selvfølgelig Russland, Alexander Bolsjunov og Sergei Ostjogov. De skal gå denne øvelsen i VM, er planen. Emil Iversen ute etter revansj etter det som skjedde i VM her for 2 år siden. Nå får vi håpe han holder seg på beina i samtlige 3 etapper. Tyskland gjorde en god semifinale og ble nummer 2 i sitt heat med Janos Brugger her og Sebastian Eisenlauer. Eisenlauer var veldig sterk på slutten. Russland igjen med Artem Maltsev og Gleb Retivik. Maltsev har vi sett på siste etappe i stafett denne vinteren. Sverige 2 med Viktor Thorn og Theodor Petersson. Petersson var meget god her i går og var topp 10, sikret seg VM-plass på det. Ja, 8. plass i går ga jo han plass i sprinttroppen til VM. Ivo Niskanen, verdens beste klassisk løper de siste 2 sesongene. Og er selvfølgelig populær, ikke bare i Lahti, men i hele Finland. Du var inne på det, årets idrettsutøver for 4. gang. Og da er han i klasse med Veikko Hakulin, en annen gammel, stor finsk langrennsløper. 10 lag, 6 etapper, 2 mann per lag. Emil Iversen ut i spiss for Norge 1. Har vært i strålende form i renn etter renn i vinter. Emil Iversen har fått en god treningsperiode etter Tour de Ski. Han avsluttet jo litt før den var slutt, men han var meget sterk på hjemmebane i NM forrige uke. Åpner hardt her. Niskanen føler nok at tempoet er veldig høyt de første 200 meterne. Det er ikke det han er aller best på. Vi så jo egentlig semifinalen da det var litt ujevn going, at etappene der Emil Iversen gikk, så var det stor fart. Også så det ut som Klæbo i de etappene han gikk, var det lavere fart. Ja, der var det litt mer lure going, men
Et jevnt drag er nok lurt fra Iversen her, men det skulle passe Niskanen også bra. Ja, da både Niskanen og Iversen bør utnytte sin kapasitet. Her har vi denne ekstra motbakken da, som damene ikke gikk. Så kommer Italia i grønt med nummer 13, De Fabiani, to ganger på pallen. De klassiske fellesstarter under Tour de Ski. Han tåler også høy fart over lang tid. Småløping på svensken Viktor Thorn her. Det er jo en stakefri zone de er inne i den bakken der, men det er ingen som har egentlig vurdert å stake rundt her nå. Norges idess er jo at Klæbo har vært den klart beste klassisksprinteren i verden de siste to sesongene. Ja, Norge vet at man har den raskeste avslutteren her. Det er en oppgave for Emil Iversen, det er å sende Klæbo ut i tetgruppa på siste etappe. Det kan være nok. Ja, egentlig så er det det. Og så er det Sindre Bjørnstad Skarda som går for Norges andre lag. 11. plass i går var kanskje ikke... Det var et av hans litt svakere renn, faktisk. Det sier jo litt om sesongen han har hatt. Han er jo en sprinter med veldig god utholdenhet. Det har vi sett i fellesstarter i verdenscupen. Kanskje har stilarten feil for at han på sitt aller aller beste, men bør takle dette bra. Ja, og går sammen da med Erik Bransdal som er i god form. Han var jo fjerdemann her i går, Erik Bransdal for Kjelsås. Vi ser at Viktor Thorn er først fremme for Sverige 2, virket vel så pigg som Kalle Halvarsson som går for første laget i semifinalen. Ja, Sverige har jo tre mann å spille på de av. Kalle Halvarsson og Oskar Svensson går for første laget nå, men det er ikke noe tvil om at Viktor Thorn er nok vel så aktuell som Oskar Svensson når det blir lagsprint i Seefeld. Ja, så får vi se hvor bra Theodor Petersson gjør det på siste etapp i dag. Han virket veldig sprek før i dag, og sterke svingen der Emil Iversen. Ja, sparelige krefter her, Ivo Niskan. Han har ikke brukt mye krefter på sin første etappe. Men det har gått ganske fort. Iversen har sørget for kjør. Det blir noen småluker her. De slipper ikke frivillig. Det er Skar som er noen meter bak der i femte posisjon. Johannes Høsfra Klæbo står klar til å ta over. Han sleit seg ikke ut i semifinalen. Han har fått... Jeg er jo livredd når det kommer hjem han på både innsiden og utsiden av Iversen. Det var litt småpluss under sprinten her i går, og Iversen tar ingen sjanser der med det fallet friskt i minnet fra to år tilbake. Og skal over til å få gitt klappet til Klæbo, også Norge 2 med en fin veksling. Erik Bransdal som nå går ut, han har jo en sterk avslutning. Han er god i klassiske sprintstafetter. Theodor Petersson. Foran er det lenge siden vi har sett Theodor Petersson såpass sterk, og nå er han rett ved siden av selveste Høstflot Klæbo her. Ble nummer 80 i går, altså Petersson. Og Klæbo vant her foran Pellegrino. Ja, Klæbo har fått fine svar i det siste. Han vant jo Tour de Ski, så han, det kan jo måle seg. Det er på høyde med å bli verdensmester, det spør du meg. Og så har han fått en god treningsperiode etterpå. Var nok litt preget av det under NM i Meråker, særlig på den tremila. Så gikk det jo noe bedre på stafetten dagen etter. Og jeg synes Klæbo har sett artskillig lettere ut i kroppen denne helgen, bare for en uke tilbake. Pellegrino på vei opp forbi russerne. Der kommer også Sveits og Hediger, er det vel. Bransdal tar det litt pent her, sammen med Risto Matti Hakkola bak i feltet. Litt av utfordringen for Hakkola er jo det. En ting er jo at han er en mer ren sprinter og kan få det tøft utholdenhetsmessig. Men han har slitt med forkjølelse, Hakkola, så det er mulig. Han er en litt redusert utgave her. Gi litt mer gass på sin første etappe enn han gjorde i semifinalen her, Klæbo. Leker seg litt i svingene, skyter fart ut slik bare han kan. Ja, han imponerte her i går og gjorde for så vidt det i semifinalen her. Han la henne bare et par raske svinger, og vipps, så var de andre litt hektet av. Ja, for det som synes det går fort her nå. Ja. Den første av dem er Theodor Petersson. Det har ikke vært noen luregåing utover dette etappen her. Mye større fart på Klæbo her nå enn i semien. Se om han har lyst til å gå av flere i løpet av stafetten her, om de skal bare dra til. Vi har jo sett enkelte sprintstafetter hvor det har gått sånn, for eksempel VM i Falun, da Krog og Nordtug bare forsvant. Ja, det som er interessant nå, en ting er Klæbo går fra Sverige, Petersson, han går også fra Finland og Hakkola. Det betyr at Emil Iversen kan få en del meter ned til Niskanen ut neste gang, og da kan Finland allerede nå være i trøbbel.
Pellegrino prøver å komme seg fram, har nummer 13 i grønn drakt til høyre i bildet. Han er en farlig mann. Rettivik også for Russland da, er meget god på slutten, har nummer 17 her på andre plass. Pellegrino løper den bakken bra. Vi så et par utgaver i semifinalen hvor han virkelig imponerte i den bakken og er lett framme på tredje. Solid fart fra Klæbo uten at han har tråkket inn sitt raskeste gir enda han virker ha mye å gå med i dag. Det er moro å se at Klæbo begynner å sprudde litt av Klæbo igjen. Det var en tung utgave vi så i Meråker. Der var det Emil Iversen som egentlig imponerte aller mest. Klæbo gikk gjennom en enorm etappe her under VM for to år siden da han dro fra feltet gang på gang. Og viste fram Klæbo-style for det internasjonale publikummet. Brandstad holdt seg bak i køen sammen med Finland Iversen ut i spiss. Hvordan går det bak i kaoset der? Finland er 2,5 bak. Ja, sammen med Norge, men begge kom fint gjennom vekslingen der. 2,6 sekunder ned. Det høres ikke mye ut, men Niskan må nå i hvert fall tette den luka. 3,5 til Brandstad ved veksling. Gjør at han må dra til litt ut fra start her. Ja, Viktor Thorn liker å ha denne løpende stilen her. Han har på mange måter vært Sveriges beste mann denne vinteren. Så stikker han fram i tet, får vi se om han skal dra til, eller om han skal fram for å bremse. De Fabiani er med for Italia der fremme. God allrounder er Viktor Thorn. Han skal gå sprint for Sverige i VM. Han er god på distanse. Han mangler nok litt, skal vi si, det taktiske touchen som Klæbo har. Han kan finne på å gjøre litt rare ting i felt, Viktor Thorn. Det er mulig han brenner av litt mye her. Tør ikke å ligge bak Thorn her. Emil Iversen tar sitt eget spor, og så løper Thorn igjen opp her. Men Iversen følger greit med. Og hvor er Niskanen og Finland? Maltsev og Russland er der. For der kommer finnene. Ja. Brandstad foran nå. Det var veldig spakt av Finland og Niskanen forløpig. Skar og Niskanen. Ja. Det er sterk italieneren her, og han har vist enorm kapasitet på slutten av enkelte fellesstarter, og det Fabiani. Ja, han har fulgt, han var nummer to for eksempel i Emvald i Fiemme, da neste siste etappen i Tour de Ski i vinter. Han har jo vunnet 15 kilometer her i Lahti, faktisk, Francesco de Fabiani. Ja, et av de tetteste løpene i verdenscupen på den distansen noen gang. Det var jo en rekke folk innen 10 sekunder. Ja, blant annet Martin Løstrøm, Nyenge den gangen. Men Fabiani går jo nesten på hjemmebane da, neste helg i Konje. Nå skal Iversen ut i en lang sving her, men forhåpentligvis da få kortest mulig sving oppe på toppen. Det er planen nå for Emil Iversen, som langer ut i det slake terrenget. Ja da, han skal bruke kreftene sine her. Det svarer fint. Se hvor lett det er å få feste nå. Det er spikefeste på gutta. Da kan man dra ut lange tak. Ta noen heste fra Asmark opp her. Skar skjønner at alvor kommer fint opp for Norge 2. Har gått en veldig bra etappe. Klart seg vel så bra som Ivan Iskanen. Altså, jeg har sett pigg ut i dag og rykker ordentlig til Iversen her, og det ser at Niskan er ikke noe nærmere. Kommer seg bra rundt svingen. Skar også klarer å få kontakt med Thorn foran for Sverige 2. Har Alvarsson bak seg for Sverige 1. Jeg tror nok Viktor Thorn går for å vise seg fram litt. Er nok kanskje litt irritert over at han ikke får gå på første laget her. Man valgte altså i stedet Oskar Svensson. Rask sprinter. Utholdenheten er dog noe mer usikker. Inn mot veksling nå. Halvveis i denne stafetten. Tre etapper er unnagjort. Tre gjenstår. Iversen skal gi til Klæbo, som står og vinker. Ja. Halvveis nå. Norge går oppskriftsmessig opp i teten, men Italia og Sverige er tett bak. Gode vekslinger av både Norge 1 og 2 her. Brandstad fint med på siden av svenskene på vei ut. Her kjører her, og Ristomatti Hakkola har en jobb å gjøre for Finland. Vi ser om Klæbo fortsetter kjøre. Han hadde en ganske sterk etappe på forrige runde her. Har et visst trøkk opp allerede den første bakken nå. Det er ikke så lett å bli kvitt Italia og Pellegrino selvfølgelig. Det er gutta som ble nummer 1 og 2 på sprinten her i går da, som er 1 og 2 nå. Brandstad henger fint med. Er foran svenskene nå, glir opp på en tredjeplass. Er med på dette råkjøret til Klæbo. Og mye av forkjølelsen til Ristomatti Hakkola. Finland satt han tilbake. Skal Finland hektes av for godt allerede på fjerde etappe her? Klart en tøff dag for en spesialsprinter. Ikke nok med at det går tre etapper her. De har gått tre ganske harde etapper i semifinalet tidligere i dag også. Det spiller også inn. Ja.
Russeren holder en grei fart her, Gleb Rettivik, som er en god sprinter. Sjette mann var han i går. Tyskland, som gjorde en så god semifinale, har vært slitne her nå med Brugger og Eisenlauer, som går nå. Norge foran Italia, Sverige og Norge 2. Interessant med Eisenlauer er jo at han har trent mye med Gleb Rettivik i den siste tiden. Han har vært like god som han på trening, men har vært veldig stresset i konkurranser, sier de tyske mannskapet her, og har ikke fått ut potensialet sitt. Han sliter litt mer nå, godeste Peterson. Klæbo i front, men Pellegrino biter seg fast. Han henger som en klegg, italieneren. Vi ser da hvor stor fart Klæbo setter opp her. Bra terreng også for De Fabiani. Men Pellegrino er minst like raskt til å løpe en sånn bakke som Klæbo. I hvert fall var han det i semien. Rettevik her for Russland. Ristomati Hakola kommer opp for Finland. Oskar Svensson går fint for det svenske første laget. Men vi blir ikke kvitt Finland. Hakola henger med. Theodor Pettersson er sliten. Han er kjørt av lasset, orker ikke være med på dette her. Ja, han er ikke aktuell for denne øvelsen i VM, eller Pettersson. Han klarer en sprint, men ikke en lagsprint. Det blir for mange harde etapper her for han. Jeg har sett noen eksempler på det før, og vi får se det igjen i dag. Ja, så Theo, han sånn han var på det beste, sånn rundt OL i Sochi og så videre, så var han god nok på en teamsprint sammen med Emil Jønsson, men utholdenheten er ikke god nok nå. Russland 2 var hektet av. Juniorverdensmester Terentev går denne etappen for det laget. Ja, 19. plass i går. Går sammen med Sobakarev, som nå, var 24. mann. Nå skal vi se. For nå er det siste gang Emil Iversen og Bjørnstad Skar og Co. skal ut og gå. De kommer til å være fremme i spiss, begge de to norske lagene nå. Er det virkelig alvor her når det gjenstår to etapper? Og det vi forventer at Emil Iversen kommer til å gå alt hva remmer og tøy kan holde nå på sin siste. Vi vil se om Bjørnstad Skar kan være med på det, om De Fabiani, om Kalle Halvarsson orker, om Niskanen han skal få vist frem sin utholdenhet nå. Og det er 1 sekund og 73 hundredeler ned til Finland, og Ivo Niskanen i det det går ut. Han velger sitt eget spor her. Gikk en kortere sving enn de andre, men han sliter med åpningsfarten. Så får vi se om han kommer ut over etappen. Men Emil Iversen, det er ingen lett italiener han går mot her. Han har vist god distanse for i vinter, Fabiani. Spennende at Skar henger så bra med også. Skal jo også si at det er litt småløst for staven enkelte plasser i løpet. Så noen går med litt større trinse for at staven skal feste ordentlig. Ja, det har vært en del regn og også snøvær det siste døgnet her i Lahti. Og Niskanen går ut til venstre. Skal han gjøre et forsøk på å føre Finland opp i tet her? Skar skjønner hva han har å gjøre. Det er bare å følge Emil Iversen, så giver løs på denne bakken. Ja, løper fint der Bjørnstad Skar. Vel så bra som Niskanen, som ser småsliten ut faktisk. Ja, Maltsev også sleit, ikke minst teknisk i den bakken. Han taper meter over toppen, Maltsev, for Russland. Da er det fire, ja, kommer opp igjen. Emil Iversen har gjort manns jobb i dag, både i semifinalen og i finalen, så han har egentlig gått tøffe etapper hver eneste gang, så det er tydelig at kroppen fungerer bra fortsatt. Vi får se om Niskanen dukker opp i VM på denne øvelsen. Ja, han skal gå, han og Hakola er planen. Det blir tøft også for Niskanen, men har 3 mil dagen før. Han kjører på nå, men toppfarten mangler han litt på. Ja, han gjør det. Det kan hende han kjører seg litt ned nå før han drar til høyden og hviler noen dager, selvfølgelig. Men Emil Iversen ser i hvert fall minst like sterk ut som Niskanen. Formtopping kan Ivo Niskanen. Det er vanskelig å argumentere mot. Ja, og Sindre Bjørnstad to norske lag er bra. Først inn i den siste bakken på den nest siste etappen. Bjørnstad Skar for Norge 2 og Emil Iversen i rødt for Norge 1. Og så kommer også Kalle Halvarsson fram her. Sverige er ikke hengt av. Voldsomme staketak på Kalle Halvarsson som viser seg fram. Iversen, han vet han må svare nå. Halvarsson er selvfølgelig en mann som skal gå denne øvelsen i VM i Seefeld. Kritisk på Finland nå. Skal Ristomati Hakko og få kontakt ut på siste etappet, så må Niskanen ta seg sammen. Ja, Finland håpet at de skulle lede før siste etappen, men det er i stedet Sverige faktisk som snyter Norge for ledelsen her nå. Ja, Halvarsson sprekest i den bakken. Iversen går en brukbar sving, og skal det kunne gli en Halvarsson som kryper helt ned på huk. Ja, setter seg ned i utforstilling, sånn som italienere har brukt i mange år. Varierer litt grann og sitter veldig djupt med rumpa nesten helt ned på skia. Må si at Bjørnstad Skar har gått en kjempefinale her, og er nummer 3
Veldig rett i hæla på Emil Iversen. Brandstall for Norge 2. Klæbo for første laget. Oskar Svensson, han har vanligvis en utholdenhet som skal være litt i svakeste laget mot Johannes Høstflot Klæbo i hvert fall. Pellegrino har kontakt. Finland har også kontakt. Det er fem lag som er med ut her. Og rett bak det igjen kommer Russland, som har rett i vik på den siste etappen. Ja, Svensson ut i tet, men jeg tviler på om svensken kan holde unna for Klæbo. Og kanskje Brandstall og Pellegrino kan ta han også. Han drar til det han har her. Ganske ideelt opplegg for Klæbo dette. Få en rygg på første del av denne siste etappen. 2.42 var det ned til Finland. Hakkola klarer seg egentlig ganske bra her. Litt bedre enn forventningen. Og Niskan er kanskje litt svakere enn det man trodde. Vi ser da Hakkola, om han klarer å være med siste halvdel av den siste etappen. Det er nå det virkelig blir alvor for disse ankermennene. Å, Klæbo følger lett. Fryktelig lett. Han har kjørt tøft, altså. Svensken har kjørt veldig tøft. Se, selv Brandstall får litt problemer her i starten. Har jo stor fartspotensial, Oskar Svensson. Det er ingen som betviler. Han var altså i OL-finalen i sprint i Pyeongchang. Det var også Hakkola som kommer for Finland. Det var også Klæbo. Og Pellegrino. Ja. Som tok sølvet bak Klæbo. Nå kommer Pellegrino, og nå får vi se litt på teknikken hans i motbakkene. Se på Hakkola, altså. Han imponerer stort her. Men Klæbo har ikke gjort noe som helst enda. Nei. Han har bare følt det er i neste bakke det skal skje. Det føler jeg meg rimelig sikker på. Ja, da bare holder andreplassen ned den utforkjøringen. Så sklir de inn forbi hoppbakken, eller sletta på hoppbakken, og den langbakken etter der. Der får vi kanskje The Klæbo-style igjen i Finland. Ja, Pellegrino, han prøvde seg på et voldsomt rykk der i semifinalen og viste frem sin egen diagonale teknikk. Får vi se om han drar til. Går ut allerede her, Klæbo, for å få fri bane inn i det som kanskje er den avgjørende langbakken. Ja, Oskar Svensson, er han blitt sliten? Har han stekt seg selv litt for mye nå? Men Hakkola følger overraskende bra, og han er rask. Altså, Finland lager litt småtrøbbel for Norge og Sverige. Brandstad er også god i denne slake diagonalen vi får opp denne bakken. Kan han være med helt i toppen? Det er gunstig at Pellegrino må hente inn en del meter, så man er god til å løpe her. Tar dette sporet som gir innersving på toppen, så starter Klæbo sitt lykke, så drar han i gang, og da er det vanskelig å følge. Han viser at han kan mer enn å løpe på ski. Han glir ordentlig sparket fra som han gjorde i gamle dager. Han har alt, Klæbo. Men Hakkola følger, så får vi se i den bratteste delen opp mot svingen der om Hakkola kan være. Da løper han, da løper han. Han drar til slik bare Klæbo kan, og da blir det de avgjørende 10 meterne på toppen. Brandstall er tre, det er bra det. Ja, da får han både Sverige, Russland og Pellegrino i Italia her. Orket ikke det. Og så skal vi ned mot den svingen hvor det gikk galt mellom Norge og Finland her i VM for 2 år siden. Nå er det mer avstand. Ja, men det var det den gangen. Og så kom faktisk Finn veldig herifra ned, men det gjør han vel ikke denne gangen. Nei, skal ikke nå fram. Klæbo dro bra ut av svingen her oppe, får med seg fin fart, kikker seg tilbake og skjønner at han har kontroll på dette. Ja, fortsatt er det sekundene ned til Finland bare. Ikke noe feiltak. Brandstad kommer på rist om at Jakaland kan bli dobbelt norsk. Klæbo først ut på oppløpet, og det skal bli norsk seier i generalprøven før VM i denne øvelsen. Og Brandstad prøver å sørge for dobbelt norsk. Klæbo snur seg og ser at Brandstad tar andreplassen. Ja, det tror jeg. Norge foran Norge. Da ble det revansje fra lagsprinten her i 2017. Nå er Norge først over mål. Med begge lagene. Ja, er så sterk i den siste bakken der Klæbo, og det Brandstall gjør siste 300 meter her er meget solid. Ja, han er i stigende form, rett og slett. Og bra på bra gjennomført lagsprint av både Bjørnstad, Skar og Brandstall. De slår faktisk Finlands startoppstilling i VM her. Litt tung utgave av Niskan, det vi så i dag. Litt sånn som Klæbo var forrige helg under NM, vil jeg si. Men en ukes hvile kan være nok. Ja da, han har 15 klassisk hvor han skal forsvare sitt VM-gull fra disse løypene her i Lahti, ja, som sitt store mål i VM. Og det er lenge til det, det er over 14 dager til den. Den kommer på onsdagen etter, så det er jo 17 dager til den 15 kilometeren. Se på Klæbo her, mer interessert en periode av duellen bak seg. Ganske trygt å ha Johannes Høstflot Klæbo som ankermann. Det var jo en veldig vurdering for 2 år siden om han skulle ha siste etappen. Da falt valget på Iversen, men nå er det ingen tvil. Det er Klæbo som skal ha ankeretappe, enten det er en lagsprint eller en 4x10 km. Den er klar, den der. Meget eksemplarisk målgang og
måten han får fram foten der, Bransdal. Men må også skryte av Emil Iversen her. Arild Monsen, Lars Christian Aabel og Perry Olsson smøreren. Fra norsk dag ble det. Jeg skal bare si at Emil Iversen gjorde en manns jobb i dag. Han dro egentlig hardt alle etappene sine, både i semifinale og finale. Så han la et meget godt grunnlag for Klæbo her, som har tross alt en lettere semifinale i hvert fall. Ja, virker han har mye å gå med. Kan gå hardt en hel etappe. Han kan også ta det med ro og rykke til. Klæbo har så mye å spille på. Det er vanskelig for de andre å vite hva de skal gjøre. Så får også Klæbo klær der av landslagslegen Øystein Andersen. Iversen dro og dro på sine etapper, gjorde de andre slitne. Men særlig den bakken der imponerte Klæbo med forskjellige varianter. Han gikk uten å løfte skia veldig høyt i første del av bakken. Der gleien ut i diagonalgang, bedre enn kanskje vi har sett den på en lang, lang tid. Og så tar han fram den løpende stilen da, først i de siste 15-20 meter mot toppen der det er brattest. Så han har mye på lager, Klæbo. Han har egentlig ikke noen tekniske svakheter. Jeg er glad norske løpere her som sørger for å få skiftet. Det er viktig å være nøye med de rutinene nå når det nærmer seg VM. Ja, Klæbo han skal i utgangspunktet ikke til høyden. Han skal vel trene hjemme i Trondheim, tror jeg, noen dager. Ellers ligger en del av de norske gutta på Sjusjøen og forbereder seg nå med Martin Jonsrud Sundby, Simen Ekstad Kryger og så videre. Norge 1 og Norge 2 foran Finland i en intens sprintstafett her i Lahti. Men vi skal være klare over at Russland stilte da med et noe reservepreget mannskap. I VM stiller Alexander Bolsjunov og Sergei Ostjogov. Harald ser ut til å ha besøk av en fornøyd trener. Ja, Arild Monsen, han går og gliser og gliser og gliser. Gratulerer med dagen. Jo, takk for det. Det var skikkelig artig det her. Hvordan synes du guttene dine løser dette her? De løste det fenomenalt bra. Alt dette, det vi hadde lagt opp til å kjøre bra på slutten, så det gikk inn sånn som vi hadde tenkt. Det skulle også være en god gjennomkjøring, generalprøve, prøvelse for VM det her med, kan du si, aktuelle kandidater, så da var det om å gjøre å vise for dem også. De aktuelle kandidaterne her, de viste vel at de forsvarte sin plass på dette laget her, for vi må vel kunne si at Johannes Østfold Klæbo og Emil Iversen, de går og de er favoritter. Ja, vi skal nå være med å kjempe, ja, klart det, og det er jo et godt alternativ også. Jeg er jo kjempefornøyd med andre laget da, som tar andreplassen. Det er også imponerende, så det er betryggende at vi har flere å ta av og velge blant. Hvordan er det å ha sånne luksusproblemer i fanget? En mann som Eirik Bransdal hadde jo godt sprint for alle andre lag enn Norge. Ja, det er noe, kalles noe for et luksusproblem, men det er noe, ja, det er litt det kjipeste vi som trenere gjør når vi har så gode utøvere på det høyeste nivået som ikke får sjansen i mesterskap, da. Men sånn er det nå. Gruer du deg til tirsdag når du skal ta ut endelige lag, eller har du klart noe, så nå har du slappet av og folk har fått beskjed? Nei, jeg gruer meg litt tirsdag på en måte, men sånn er det. Det har nå vært en situasjon her en del ganger før, men for noen er det ikke så hyggelig, men det er en del av gamet vi holder på da. Men vi får glede oss over at vi har det dobbelt her i hvert fall. Ja, kjempebra. Utrolig glad. Du, bare, sånn teknisk sett, det er morsomt å se Klæbo opp siste bakken her. Hvordan er det han løser dette? Vi venter at han skal liksom springe opp hele bakken, men så går han diagonal, og så går han over til å løpe. Hva ligger bak det? Nei, det har vi faktisk diskutert en god del, at det er ikke bare å løpe Klæbo løp som det står overalt på plakata. Det må være en viss stigningsgrad før det skal lønne seg. Og da må det være, det må være litt bratt bakke, rett og slett, før det skal. Det er ikke bare å springe på sånn halvbratt, det er ikke noe økonomisk. Ser du sånn, løser det bra? Ja. Er vi heldige nå, så får vi også vinnerlaget bort til Harald. De poserer for fotografer og står i på innerst bane. Først da, så var
En meget spennende lagsprint for damer med fall, knall og fall underveis. Både Hanna Falk som vi så der og Maja Dahlqvist her. Med å styrke egentlig hele veien så gjorde hun en liten miss på slutten her og slapp Dahlqvist fram og Sverige og sprint på damesiden. Det har vært en lang, lang seiersmarsj i vinter. Kanskje stopper den i C-felt. Ja, det blir intense oppgjør i Østerrike under VM. Maja Dahlqvist gikk iallfall på seg litt selvtillit her mot det som sannsynligvis er Norges ankerkvinne, Maiken Caspersen Falle. Men det var to svenske lag på pallen, selv uten Stina Nilsson, som er i lett trening igjen etter strekken hun pådro seg i Estland. Falk og Evelina Zetlin da på tredjeplass. Kiril Udnesveng og Maiken Caspersen Falla blir nummer to for ja. Norge 1. Hatt det bra helg da med finaleplass i går for Tiril og for Maikens del av seier i går. Det smakte godt rett før VM. Det blir en åpen sprint i VM. Ida Engmarsdottir vraket fra sprintlaget til Sverige i går. Nå er hun på toppen her sammen med Maja Dahlqvist. Kan fort være disse to som går lagsprinten for Sverige i VM. Det er nok avhengig av hvordan helsetilstanden er, eller skadetilstanden til Stina Nilsson. Dahlqvist har i hvert fall en spurt som alle frykter. Er kanskje sånn som det er nå enda raskere enn Stina Nilsson. The Gruyere Cheeses will be given to the top three teams by marketing chief from Le Gruyere, Mikko Ruti. Går jo for Falun-Borlenge, Maja Dahlqvist. Hun er egentlig vokst opp da et sted mellom Falun og Borlenge. Så hun har trent mye på Lygner skistadion. Ida Engmarsdottir verdensmester i den øvelsen fra før. Får vi se om hun får sjansen igjen, eller om det blir Stina Nilsson. Det er ikke så lett å si noe om akkurat nå. Maiken Caspersen Falla går i hvert fall denne øvelsen i VM hvis det ikke skjer noe spesielt. Og får kanskje med seg, vi tipper litt på Ingvild Flugstad Østberg. Det kan det fort bli. Den Astrid Unholt Jakobsen, jeg tror i hvert fall vi skal ha en sterk utholdende løper. Selv om det er ganske kjapp lagsprintløype også i VM. I alle fall for kvinnene. Ganske stor forskjell på herre- og kvinneløypa i VM. Faktisk. Straks har vi også de norske gutta på vei mot Harald Tingnes, som har sendt bud på dem, men det skiftes og det ordnes. Og nå er i hvert fall noen på vei til Harald som... jeg ser du vinker og styrer på, Harald. Ser du noen? Ja, jeg vinker alt jeg kan. Det er klart at jeg må få lov å skifte og ikke bli syk og sånn, men jeg har Sindre Bjørnstad skårer. Gratulerer med andreplass, kommer Erik Bransdal også, fortsatt kvikk. Hvordan smaker dette her? Det var moro. Jeg fikk en veldig positiv opplevelse i dag. I klassisk og tingensprint, jeg følte meg kjempebra og klarte å følge Emil og de andre gutta. Det synes jeg var bra, og så fulgte Erik opp med en superspurt, og da er vi fornøyd, tror jeg. Ja, fortell om innslaget ditt her og alt. Det var veldig bra, veldig moro å gå. Det var litt sånn ekstra moro å ta finnen der på de siste meterne. Jeg hørte han fikk god heiing, men det hjalp meg også. Det. Så, nei, jeg synes vi gjør en veldig god jobb begge to i dag. Det er der vi skal være. Og, ja. Vanskelig å gjøre noe med han Johannes, men det var jo i nærheten. Det er strålende formutvikling for din del også nå. Ja, kjempebra. Jeg føler meg veldig bra. Det er moro å gå skil igjen. Så veldig... veldig fornøyd med det jeg fikk til i går, og veldig fornøyd med det jeg fikk til i dag. VM-formen er fullstendig anmarsj på hele gjengen her. Ja, jeg tror det. Vi er i bra form stort sett alle sammen, og så håper jeg at vi kan kneppe et lite knepp til det som skal skje i Seifelt, så det blir moro. Arild Monsen gruer seg litt til tirsdag, han skal ta ut dette her VM-laget. Gruer du deg også, eller? Ja... litt grann. Jeg tror det er ganske satt, så får vi se. På tiden. Om jeg er satt, så er ikke du der. Veldig ledende spørsmål. Nei, du var så veldig på det i går. Jeg vil ikke svare på det, faktisk. Men hvordan er det å være så god, og så være i en nasjon der det er så mange andre som også er gode? Er det bra, eller er det irriterende? Litt både og. Altså, vi gjør hverandre gode, og det er det som er litt av hemmeligheten, så... uten at vi sammen hadde fighta for å bli bedre, så
så hadde vi ikke hatt så mange i toppen, så det er på en måte et catch 22 det heter. Det er bra og dårlig. Ja, hvordan synes du det å leve opp i dette her spenningsmomentet og kniving og alt? Jeg synes det er artig. Jeg tror det skjerper oss, og som Erik sier, så gjør det oss bare bedre. Så vi vet hele tiden at vi trener med verdens beste skiløpere, og vi vet hvor lista ligger, så jeg tror det bare gjør oss sterkere, men akkurat det er jo, altså, sånn som Erik kan enda han ikke få gå en VM-sprint, og han kunne jo tatt en medalje, liksom, så det sier jo selvfølgelig at det er kjedelig, men sånn er det, og vi kan ikke få gjort noe annet enn å prøve å gå så fort som mulig på ski, så ja. Ser du at det laget som vant her i dag, er det laget som skal gå teamsprinten i VM, eller har du lyst til å inn og forkludre noe uttak? Ja, jeg er 100% sikker på at det er de to som skal gå teamsprint i VM, og så tror jeg at for eksempel jeg eller Erik skal være godt forberedt for å være en reserve hvis en av de to skal finne på et eller annet dumt, men det er de to som skal gå den teamsprinten, og det tror jeg vi har sett egentlig hele år, men begge vi to viser vel at vi kunne steppet inn og gjort en grei etappe på et sånt lag også. Hvordan er det, tror dere som trener med disse, er det for deg å tåle tre løp på fire dager som det kan bli i starten av VM? Jeg synes jo begge to viste i Tour de Ski at det fiksa dem rimelig greit, så men altså, mye kan skje, det er enda en liten stund til VM, så ja, det må dere gå på seremoni. Yes. Ja, der ble de revet bort til seremoni. Det betyr at de tar også Johannes Høsflak Klæbo og Emil Iversen godt, så da får vi ikke høre noe fra de med det aller første. Vi fikk i hvert fall egentlig bekreftet at det er helt sikkert at Emil Iversen og Johannes Høsflak Klæbo går lagsprinten i VM, og det har vel ikke akkurat vært noen stor hemmelighet heller. Så får vi håpe de holder seg friske og fortsatt er i fin form når lagsprinten går den første søndagen i VM om nøyaktig to uker. Ja, det er tøff start på det VM-et. Det er en sprint på torsdag, skiathlon lørdag og teamsprint på søndag. Det er klart det er krevende å gå tre renn på fire dager. Begge disse to norske her, Emil Iversen og Johannes Høsflak Klæbo, er i en posisjon til å gå alle tre. Og så er spørsmålet om det er lurt eller ikke. Sergej Ostjogov skal gjøre det samme med planen. Bolsjunov skal i utgangspunktet stå ved sprinten. Ja, dette er noe de må bli enige med seg selv om de neste dagene. Det er vanskelige avgjørelser, og det finnes jo ikke noe fasit. Det er viktig å være i form, i hvert fall hvis man skal tåle tre renn på fire dager, være i balanse. Det ser det ut som både Klæbo og Iversen er det. Det mest populære her er Finland. Suomi Hyvä. Finlands lag i VM utgangspunktet, de hadde håpet på seier. Niskan litt under paret, vil jeg si. Og Hakola nesten over forventningene etter den lille forkjølelsen han hadde i forkant. Så har vi to jokere i den norske VM-troppen. Ganske sikker på at begge to er i troppen, i hvert fall Skar og Brandstall på andre plass for Norge 2. Bjørnstad skal nok også gå sprinten, og Brandstall føler nok at han er bare reserve som det er nå. Så tøft er det i den norske konkurransen. En lag som bare ble nummer 4 her under VM etter et fall for to år siden. De får sin revansj og er helt på topp i dag. En perfekt generalprøve for Emil Iversen og Johannes Høsflot Klæbo. Følg med på NRK.no, og våre sportssendinger utover dagen skal dere også få reaksjoner fra gutta. Nå skal vi videre denne søndagen. Skøyte-VM står for tur.